teknisk og tempo jo kjennetegn for cruiserweight, altså. Når du ikke har størrelsen og rå styrke sånn som heavyweightene har, så må du finne de andre teknikkene, og ingenting som sier at disse gutta her noe som helst dårligere. De bare I en annen klasse og må belage seg på tempo og teknikkene sine også. Spennende å se Kid Fight da. Ja, nå vi snart I gang. Nå kjenner vi kribbel litt. Publikum 100. Og heier ikke på Argon. Kampen I gang. Skulle trodde jo disse skulle fly på hverandre. Ja, det viktig å få en bra inngang, så de vil vel prinsippen for dem givles på hverandre. Her vi I gang med en lockup. Kid Fight som var mest aggressiv, men Argon fikk den første locken. Ja, briljant manøver der, Kid Fight som kommer seg ut igjen og inn I en hammerlock. Snur den raskt ned, single leg takedown, snur den på ryggen. Åh, det gikk fort der for Argon, men han klarer å snike seg unna til hjørnet som en slags krokodille. Hvis du følte med på Argon, så skjønte han overhovedet ikke hva som skjedde der. Eller hvor han var, eller hvor opp og ned var, og alt sånt. Uansett hvordan han reiset, så var Kid Fight her med en ny lås. Ja, men det her kan hende det litt stor utfordring for det, Argon. Du må tenke kjappere, annerledes, og framfor alt ikke la garden din senkes et øyeblikk. Det jo kampen om å bli Europamester. Så Kid Fight har jo forsvart denne titlen sin mot flere tidligere, og det en grunn for at du sitter på toppen, altså. Ja, absolutt. Ikke noe teknisk lekker manøver, men rett og slett slag I magen fra Argon. Ja, her har Argon. Effektivt, ja. Ja, og så kan du gjemme det da I tauen. Ja, ikke sant. Det et litt kyllingrop. Argon har fått tilnavnet fortsatt med at han feig, men han nekter på det og sier at han bare smart. Det motstridende strengt tatt? Får vel han å være begge deler? Ja, absolutt. Både feig og smart. Definitivt. Av og til så det smart å være feig. Det vel kortet til Argon. Jeg lover, jeg lover. Hadde du stol på den karen der? Da kan du sagt begynne å selge bruktbiler. Ja. Ja, det mye vi ikke på, vet du. Han har vært med gamen litt for lenge til å gå på den enkle filta der, Argon. Ja. Oh! Den har jeg ikke sett før. Shoulder block. Tempo oppe nå. Både under og over, og det Mark Fitt som fikk den. Det en Kid Fight. Ja, Malby gjør den der. Nå sitter Argon laglig til for Hogg. Ja, en dropkick rett I solar plexus. Skal det en Kid Fight har en pin. Men det var ikke nok. Det var også alt for nærme repene. Nå kan vi se noe høytrivende skred her fra skotten. Men han... Ja, han en dårlig posisjon å stå og vente I det der, altså. Ja, og han mistet også... Og nå kommer Argon. Han kan fly, det vet vi. Her kommer han. Og han senker Kid Fight der på utsiden. Og publikum måtte rømme. Oi, oi, oi. Ja. Dette var jo helt sinnssykt. Kid Fight trodde han skulle posisjonere seg for å angripe Argon, men det ble motsatt. Kampen gikk ut til publikum. Argon vil ha han inn igjen. Skal han gå opp på topprepet nå da, for å gjøre noe? Så vi må jo bare kommentere hvor høyt opp dette her Altså det Ja, en flying close line. Senk mesten. Når du står oppe på disse her... Øverste tauet så det over 2 meter over bakken, og det helt hinsides høyt å hoppe ned på betongen, for å si det sånn.
Nå må du passe deg, så ikke du blir diskvalifisert, da får du ikke med det, det beltet hjem. Ergon ydmyker good fight. Close time her. Det var nok grundig dette her. Nei! Han henter energien og bruker albuen, albuen til... Ja, det der ser ikke ut som det var helt reglementert, og her får han en advarsel. Her får han en advarsel. Fingrene skal ikke puttes I øynene, Ergon. Oi, var den lav eller vanlig låret? Dømme når det går, snap med. Og et høyt knee drop. Kom igjen, pin. Da var det to. Se på Ergon indikerer det. Han sier nei, nei. Ikke enda. Litt surret I hodet. Det kan han være, men han langt ifra ferdig. Det hadde jo vært gjevt med en norsk europamester. Det begynner å bli en del år siden Isaksen holdt europabeltet, altså, så det hadde vært en fin fjær I hatten for norsk wrestling, absolutt. Så, sånn sett så, så holder faktisk jeg også en knapp på Ergon her, altså. Men han hadde smakt litt bedre hvis han hadde brukt lovlige midler, det må jeg ærlig innrømme. Jeg ikke så nøy på det, ja, altså. Skulle nok klart å ta et bilde med Ergon hvis han gikk med den rundt magen den. Ja, jeg tenker nok. Hvis jeg hadde fått lov. Her en bra posisjon for, for Ergon, men det ikke lov å, å gjøre dette her. Altså, når motstanderen din I repet, så har du til fem før du får en advarsel, og Ergon har allerede en advarsel fra før. Ja da. Så, der går han ut over repen, men lander på beina. Smidig der som en katt. Oi! Den satt der den skulle, og... Den gangen ramlet ikke katten på benet. Nei, kampen nå utenfor ringen, og det ikke der den kan vinnes. Nei, den må inn og avgjøres. Det ufattelig tempo på denne kampen her, og det snur fort. Igjen så det kid fight, altså. En suplex der, og en, to... Jeg er overbevist om at det var tre, mens Marcus Lex holdt opp to fingre for å si at nei, det var faktisk to. Ja, innimellom så må jeg vel bare si det sånn at publikum har en god vilje her, men, men telle det kan man ikke nødvendigvis. Nei, men det tabelaktig liv I publikum I kveld, så jeg vil takke for oppmøte og en helt utrolig innsats. Og den hørte vi helt ned hit, og den kroppen den satt. Det altså Marcus Lex som dømmer matchene på Powerslam I dag Gjør en ufattelig bra jobb, vil jeg si Oi, buckle-bomb fra Kid Fight Og så en ny powerbomb Oi, oi, oi Altså, kom 2,9 En buckle-bomb og en powerbomb Og der trodde jeg at all håp var ute for Ergon Men han breit sunnet som en ål Og han slutter ikke vri seg Det som en ål Selv om du kapper han huet Så fortsetter han å vri seg I flere timer Men nå skal Kid Fight opp Opp på toppen Se publikum nå da Dette elsker de Også høyt Men han så hva som kom til å skje Og Ergon Og ramler I Taiwan Men han kommer opp igjen Impaler DDT Kan dette bli en norsk europamester vi ja, ser akkurat nå? Jeg tror det blir en seertrull. Nå har vi en til. Og det to. Nei! Nei, det var bare 2,99. Oi, oi, oi. Nå har vi ikke helt hva de skal si nå. Nei. Vi har litt lyst på en Nei. Norsk europamester, men vi... Jeg tror det. Åh. Synes jeg må rope Ergon ned, altså. Ja, jeg synes også det. Det noen som har snudd nå. De skjønner at du må heie på Ergon hvis du vil at det skal være en norsk europamester. Sånn det bare. Nå begynner vi å utveksle slag her. Vi bruker knyttet neve. Ja, ikke godkjent, men Marcus Lex lar det gå.
Och här börjar albuene att träffa och det var en ny finger alltså, ja, men det var det. Markus var nog inte helt säker på att det var det det var, då kan man kia varsel. Måste stå på fel sida. Åh, det var en DDT. Nydligt för DDT. 1 2 och det är 3. Ja, det var 3. Den DDT varianten där, den satte en stopper för Argon, men ett verkligt helhjärtat försök av den norska representanten där. Och det var en märklig reaktion från publikum, men de älskade för få sekunder sedan så satt de och ropte Argon, men då Kid Fight vant reiste hela publikum sig och hela publikummet står nu och applåderar för Europamästaren i Cruiserweight. Ja, det var en fantastisk kamp, det kunde ha gått begge veier, men nästan tog hem titeln och kämpade fram sig den över till Skottland.